Det er stor pågang hos verkstedene rundt om I landet. Hos dekkbørsen I Kristiansand det innom rundt 100 biler daglig I denne perioden. Ja, pågangen jo ekstra stor nå I forbindelse med 1. november. Men vi begynte vel for en 2,5 uke siden å skifte for fullt egentlig. Og da det mange som kjører piggfritt som posisjonerer seg før for å slippe å stå I disse køene som nå om dagen. Verkstedseieren sier det utrolig viktig å bytte dekk før det blir kaldt. Det jo fordi at vinterdekket har andre egenskaper enn sommerdekket, som gjør at det bra å kjøre med når det kaldt. Det jo gummiblandinger som forskjellige. Det jo vinterdekket en helt annen blanding på, som gjør at det holder på egenskaper I kulda. På sommeren så jo regelen minimum 1,6 mm. Etter 1. november så det jo vinterregelen som gjelder, og da det minimum 3 mm. Kjører du da på et sommerdekk etter 1. november, så må det være 3 mm på det jo minimum. Noen velger å bytte dekk på verkstedet fordi de også tilbyr oppbevaringsplass. Det blitt veldig, veldig populært etter hvert som det blir mer og mer leiligheter rundt forbi I byen og sånn. Og da det små boder, og folk ikke plass til det rett og slett. Andre har flere grunner til å la de profesjonelle gjøre jobben for seg. Jeg har arbeidsplassen min rett hen forbi, det var veldig praktisk. Og så måtte jeg ha helt ny vinterdekk og litt ny dimensjon, og da tenkte jeg at da går jeg til noen profesjonelle, så får jeg gjort alt på et sted. Pleier du å være så tidlig ute som du har vært I år, 31. oktober, eller? Litt opp og ned, så nå var det litt sånn innfallsmetoden, men det var veldig greit å bare få det gjort. Plutselig så har vi litt sånn sludd og snø, og ja. Og et siste lite tips til deg som velger å likevel skifte dekk hjemme. Det jo viktig å sjekke da mønsterdybden, at du har gode dekk. Sjekke at dekkene ikke har noen ytre skader og sånne ting. Og da sjekke at du bruker riktige hjulbolter og sånne ting, og får I riktig lufttrykk I dekkene.